Enda i 82. spilleminutt så var det da blink nede, men så... Oi, så! Der sitter det Fredrik Vinje med høyre foten! Til Hauge. Står de i kø da. Tøsse. Prøver å prikke den, så er Vinje der! Og setter inn 2-0 til blink! I sin kamp nummer 50 for Stjørdals blink! Sånn! Spillere inn på 16 meter da. Rødahl da slår den. Ned til Fredrik Vinje. Skudd finta. Tung skudd. Fredrik Vinje! Strand og Blink da tar inn i 16 meter der. Mats Lillebo ut da til